Altså, vi tar og varmer opp denne, og så den har lavere kokepunkt. Så ved å varme opp en væske med dette til dens kokepunkt, vil den kondensere. Nei, den først fordampe, og så kondensere i den. Nå skal vi påvise en dobbeltbinding, og da tilsetter vi supergiftig brom. Og når da den fargen forsvinner, så kan vi se da at de